programmet presenteres av Hei sånn, og velkommen til Orkland kommune. Navnet mitt Ståle Våg, og jeg leder av Orkland næringsforening. Regionens ledende næringsforening med ca. 220 medlemmer, hvorav 10 av selskapene også partnere i foreningen. I dagens program så skal du få høre litt mer om den fantastiske kommunen vår. Vi skal først få treffe vår ordfører Oddbjørn Bang fra Senterpartiet. Han skal fortelle litt mer om kommunen og alt det flotte vi har å by på i Orkland. Så skal vi få høre litt mer om Norsk Kylling, som vår største hjørnesteinsbedrift i Orkland. Og her skal vi få høre litt mer fra Kjell Stokbakken, som administrerende direktør. Og helt til slutt i dagens program, så skal jeg fortelle dere litt mer om næringslivet i kommunen og litt om Orkland næringsforening. Men aller først så skal du få treffe ordføreren vår. Da vil jeg ønske dere hjertelig velkommen til en fantastisk kommune som Orkland kommune er. Vi en ny kommune som består av tidligere Agdenes kommune, Meldal kommune, Orkland kommune og ca. halvparten av Snillfjord kommune. I dag så er vi 18.500 innbyggere, og vi har en fin sammensetning av befolkningen vår. Vi er en viktig næringskommune. Vi markedsfører oss som næringskommune nummer 1 i Trøndelag, og vi har et allsidig næringsliv med svært mange ansatte. De viktigste bransjene er industriproduksjon. Vi er veldig stor på handel. Vi har et veldig allsidig og rikt landbruk, og så er da selvsagt offentlig sektor stor med både kommun og fylkeskommunale og politi, og så har vi sykehus. Kommunen utvikler seg veldig godt. Vi har en fin befolkningsvekst. Vi har veldig god økning i antall sysselsatte, og vi ønsker da å etablere ny næringsvirksomhet i kommunen vår. Det som er spesielt med Orkland, det er jo det at vi har en veldig rik industrihistorie, og vi har også en veldig rik vikingehistorie. Industrihistorien i Orkland startet i 1867 med at familien Tams kom hit og etablert et stort sagbruk og ferdighusfabrikk på Strandheim her nede ved sjøen. Det beste eksempelet på det er jo den paviljongen som vi kaller for Tams-paviljongen, som står like ved kommunesenteret vårt. Den er absolutt verdt et besøk. Men vi jobber også for å få kommunen til å bli en veldig attraktiv bokommune, og vi mener at vi har lykkes med det ganske langt. Og her vil jeg fremheve frivilligheten vår, som har lagt til rette veldig fine idrettsanlegg. De har lagt til rette stier i marka våre, så vi har en natur som er helt fantastisk. Det er en kommune som strekker seg fra Trondheimsleia, med havfiske og helt til Trollheimen med de flotte fjellområdene som vi har der. Så her kan du fange stortorsken på formiddagen og ha en fin fjelltur på ettermiddagen. Men det som på mange måter er perlen i fritidstilbudet vårt, det er Orklandbadet, som vi åpnet for ca. 2 år siden. Det er et flott badeland med et allsidig tilbud. I tillegg så er det treningssenter her, det er klatrehall, det er handballbana, det er basishall, og uteområdet har oppvarmet kunstgrassbana for fotball, og det er fritidsaktiviteter på ulike måter i samme område. Dette ligger midt i sentrum og er et fantastisk tilbud til våre innbyggere. Vi er fremtidsrettet når det gjelder å legge til rette for næringslivet. Vi har en kommune som er sett frem på stolen når det kommer næringsetablerere hit, og vi prøve å legge til rette på en så god måte som mulig. Vi kan vise etter fine næringsområder som er opparbeidet og har all infrastruktur, og vi planlegger nye områder. Faktisk så har vi nå planer om å få
og lagt til rette for et av landets største næringsområder for grønn industri og industrivekst. Og vi har egen havn som gjør at det enkelt å få de produserte varene ut og så råvarer inn. Så hvis man interessert i å etablere seg i Midt-Norge, så Orkland antagelig den beste kommunen å etablere seg i. Blant annet så har vi ikke eiendomsskatt på hus, på hytter og på næring, slik at rammebetingelsene her er veldig, veldig gode. Til slutt så gjenstår det å ønske dere hjertelig velkommen hit til Orkland, den fantastiske kommunen vår. Og her vil dere få flotte opplevelser, og det er store muligheter for å bosette seg og etablere seg her. Så det finnes nesten ikke noe likere kommune i hele Midt-Norge, sånn som jeg ser det. Norsk Kylling ble etablert i 1991. Vi er ca. 340 ansatte, og vi er omsatt for rundt 1,3 milliard i 2021. Vi selger i hovedsak våre produkter i Rema-butikker over hele Norge under merkevaren Solvinge. Sammen med 135 bønder i Midt-Norge så sikrer Norsk Kylling bærekraftig og ansvarlig produksjon av kylling, som gir kundene våre sunn og trygg mat av høy kvalitet til den laveste prisen. Dette gir oss en markedsandel i Norge på ca. 30% på kylling. Og så ser vi en betydelig økt etterspørsel av produktene våre, i hovedsak drevet av at vi har tatt en ledende posisjon innenfor dyrevelferd og ansvarlig drift. Men vi ser også et generelt økende konsum, økt etterspørsel av kyllingkjøtt i Norge. I 2012 så ble Norsk Kylling kjøpt opp av Reitan-familien gjennom Rema 1000, som da iverksatte en betydelig snuoperasjon for hele verdikjeden. I 2015 så kjøpte vi opp Hugos Rugeri, og Norsk Kylling-familien ble da enda større. I 2016 så lanserte vi strategien vår, der hadde vi tre strategiske satsingsområder. Ansvarlighet, først og fremst gjennom dyrevelferd, industriutvikling og marked. Visjonen vår er å bygge verdens beste næringsmiddelverdikjede. Og etter å ha jobbet intenst fra 2016 med å finne en ny kyllingtype som har det bedre og lever lenger, så gikk vi i 2018 over til å bruke kyllingtypen Hubbard i all vår produksjon. Vi hadde funnet en saktevoksende, en robust og aktiv kylling som vi er stolt over og kunne dokumentere at har betydelig bedre dyrevelferd, og er bærekraftig både med tanke på miljø, ja faktisk den kyllingen som vokser saktere og lever lenger, har lavere utslipp enn den gamle, hurtigvoksende kyllingtypen vi brukte før. Og så er den ikke minst økonomisk bærekraftig for alle leddene i verdikjeden. I 2017 så besluttet styret og eier å bygge ut et nytt slakteri- og foredlingsanlegg, fremst i verden på sitt slag. Og høsten 2021, så åpnet vi våre nye klimaneutrale slakteri- og foredlingsanlegg på Orkanger. Anlegget har helt unike ledende løsninger for dyrevelferd, effektivitet og miljø, og fremstår som et signalbygg for vår virksomhet. Alle dere er hjertelig velkommen til å besøke oss på Orkanger for å bli bedre kjent med verdikjeden vår. Vi er opptatt av lokalt samarbeid og har gjennom blant annet sirkulærøkonomisk tankegang etablert flere spennende og lovende samarbeidsprosjekter, også på Orkanger. Det spenner fra fôret som kyllingen spiser til utnyttelse av biprodukter fra slakteriet. Gjennom næringsforeningen opplever vi også å få et stort nettverk av ulike virksomheter i Orkland som vi gleder oss til å bli bedre kjent med. Vi opplever en fremoverlent, profesjonell og kompetent kommune i Orkland kommune. Norsk Kylling har gjennom etableringsprosessen og første driftsår opplevd samarbeidet med Orkland kommune, næringsforeningen, Tamsklyngen og øvrige lokale aktører som veldig godt. Vi har følt oss velkommen, og vi har blitt møtt med en stor vilje til dialog og samarbeid for å finne de beste løsningene for etableringen vår i kommunen. Og vi ser frem til å fortsette dette gode samarbeidet. Norsk Kylling er opptatt av å aktivt ta ansvar og vise åpenhet, samtidig som vi tenker større enn oss selv gjennom utviklingsorientert samarbeid med andre bedrifter og kompetansemiljø. Vi skal fortsette med å være nysgjerrig og drive aktivt innovasjon og utviklingsarbeid i hele vår verdikjede for å nærme oss visjonen om å bli best på det vi driver med. Vi gleder oss til fremtiden sammen med alle aktører rundt oss i Orkland og Midt-Norge for øvrig. Jeg
Hei sånn, og velkommen tilbake til biblioteket til Christian Thams. Nå skal jeg fortelle dere litt mer om Orkland Næringsforening. Vi har utrolig mange ulike typer bransjer i foreningen vår. Vi har bygg- og anleggsbransjen, vi har finans, vi har industri, vi har bilbransje, vi har entreprenørene, og vi har forsikring, og vi har advokater, og vi har utrolig mange forskjellige som representerer de 220 medlemsbedriftene vi har. Orkland kommune betegner seg, som også ordføreren sa, som næringskommune nummer én. Og det er jeg helt enig i. Det er en drive i denne kommunen, det er et voksende næringsliv, det er positivitisme, og det er en kommune og en kommuneadministrasjon med politisk ledelse og administrativ ledelse, som sitter langt frem på stolen når det gjelder å tilby gode fasiliteter til næringsaktører som ønsker å etablere seg i Dalføret. Det siste som er kommet er jo Travparken. Det at Leangen Travpark ble flyttet til Fannheimen, det er et skup, ikke bare for kommunen, men også for hele regionen. Det er en del viktige saker som er høyt på agendaen for næringslivet i Orkland. Akkurat nå så driver kommunen på med en arealplan. Den er utrolig viktig. Det å ha nok areal for vekst og utvikling, det er det som kanskje gjør til at du får hit noen ekstra næringslivsaktører i forhold til det som andre kommuner kanskje sliter med. Andre ting som er viktige er at vi har en skole. Vi har jo, er så heldige at vi har to videregående skoler i Dalføret. En oppe av Løkken, Meldal videregående skole, og Orkdal videregående skole, som ligger på Evjen. Og i tillegg til det så har vi Christian Thams yrkesfagskole, som også hører til på Løkken. I næringsforeningen så er vi en fasilitator for alle de her 220 medlemmer. Vi arrangerer frokostmøter, vi arrangerer sommermøter, julemøter. Vi samarbeider sammen med medlemmerne våre på å lage arrangement, få på plass kompetanse til våre medlemmer, kjøre i gang prosjekter. Og kanskje den største arrangementet som vi har, det er Thams-konferansen som vi arrangerer hvert år. Summa summarum så er vi en forening som er med og setter dagsorden for våre medlemmer. Vi er med og setter dagsorden for kommunen. Vi er en støttespiller, og vi er en fasilitator, og vi trekker oppmerksomhet sammen med de andre aktørene i kommunen hit til Orkland, sånn at Orkland blir lagt merke til og vinner kampen om kompetent arbeidskraft og kampen om etableringen innenfor næringslivet. Så er du i tvil, kom til Orkland.